juleflashene mine til bestefar. Jeg husker den tiden. Fortell! Det var en gang... Det er salg. La oss komme oss vekk herfra. Ok. Typisk, jeg brakk helen min! Karma! Kom igjen, sjuka! Nei! Au! Jeg føler meg flat. Gi meg hatten min! Nei! Fløtt deg, sjuka! Denne flasjen min vil jeg ha. Karma! Åja. Oh,